Da har vi kommet oss til Nymark. Nå er det damelaget til Nymark som står på tapetet. Sidi, nå har det vært en treningsøkt. Dere har trent en stund, men hvordan har det vært? Det har vært ganske greit. Vi har hatt et greit antall på trening. Vi har gode treninger. Vi varierer litt mellom intensive treninger og ikke så veldig intensive. Men det har vært gode treninger. Forbundet har kommet med en del restriksjoner, og det påvirker hvordan dere trener. Samtidig så har regjeringen kommet med sine restriksjoner. Hvordan har det vært å forholde seg litt? Nei, altså egentlig, vi har jo fått sånne koronavettregler, så vi har leser for forbundet. Så har vi egne retningslinjer i klubben. Så det har fungert egentlig ganske greit. Og det er klart at det er jo, de har jo lyst til å spille, sant? Det har jo vi også. Vi har jo veldig lyst til å sette sammen to lag og spille. Men når og myndighetene sier at det ikke er lov, så må vi bare få det. Så da har vi en sånn enkle øvelse som vi har hatt i dag. Det har vært kjekt. Nå har det vært litt startet med strenge restriksjoner. De har tatt det lenger og lenger ned, og nå i dag så kom det enda nye regler som gjør at det er lettere å få flere til å spille, men ingen kontakt, ingen berøring av ball. Gjør det vanskeligere for dere når dere har disse treningene? Ja, det er klart at altså, vanskelig og vanskelig, altså det hadde vært lettere hvis de kunne spilt mot hverandre og taklet og gjort sånne ting, da. Men du blir litt sånn, du blir jo på en måte de samme øvelsene, på en måte, litt sånn om igjen, da. Men vi må bare gjøre det, vi må gjøre det som myndighetene sier, så vi får håpe noe på mandag, at jeg hørte at det skulle komme ut med noe nytt på mandag, da. Så vi får håpe det kommer enda flere lettelser, sånn at vi kan kanskje spille sammen igjen. Vi får bare se. R-tallet, som vi er berømte, det har gått ned i de smittetallene, synker drastisk, og er nesten lik null nå. Tenker du at det begynner å bli trygt å kunne spille så godt? Ja, det tror jeg. Jeg har ikke så mye penning på dette med R-tall, men jeg er ikke så veldig mye på det. Men det er klart, jeg tror at nå tror jeg det er trygt å spille fotball. Innenfor selvfølgelig smittevern, det er klart. Det er litt i stedet for å begynne i juni, dere må kanskje og topp 3 nå. Vente og tenke om at guttene igjen går frem, og damene må vente i neste rekke. Nei, det er jo klart at det er jo litt dumt, men hvis ikke smittevernreglene kan følge, så er jo det har vel litt med dette her med at alle, de som er i, for eksempel Tabran, de er jo i, det er jo på en måte, alle de her er jo full jobb i Brann. Og så er det sikkert noen ute i Samviken som har andre jobber utenom, som ikke kan følge de smittevernreglene. Men jeg håper de finner andre løsninger for dem, sånn at de jobber på start. Det er ikke så veldig, veldig lenge. Hvis det blir en serie, en enkel serie, da, i starten av august, hva tenker du om det? Nei, det blir spennende. Jeg håper jo at de har blitt kontroller bort, og de får kreft på Tore. Og jeg hører at de skal ha enkelserie med oppryggen her. Jeg er litt sånn skeptisk til det, men jeg håper det blir bra. Det kommer til å bli veldig mange spennende kamper. Vi må jo bare ha hver enkelt, og de tre poengene kommer til å bli ekstra viktige. Hvis det blir enkelserie, så blir det ganske tøffe tak. Det blir kamper, det blir treninger. Jentene skal holde ut i kort periode. Har du nok folk til å kunne klare det? Ja, nå har vi egentlig, vi meldte jo på to lag til sesongen i år. Jeg vet ikke hva vi skal gjøre der, som klubben da. Men det er klart, med to lag, og hvis det er noen som slutter nå i sommer, og det kommer enten ny inn eller noen skal reise og flytte, det blir vanskelig å holde på med to lag. Men blir vi ett lag, så tror jeg vi kommer til å ha grei kontroll på det. Det er klart, det blir jo mye kamper på mange lag, ja. Det blir jo også hospitering i dag, sånn at vi henter 17 mot Norge. Så det er klart at det kommer til å bli mye på det, ja. Det gjør det. Men vi tipper at vi er såpass godt trent at vi skal ha greis med det. Det satser vi på. Takk for det.